Tapos the house na yun. Dere liker det, og vi som gikk det bra. Så fint. Hallo alle sammen, det er Mappusen her, og velkommen tilbake til 2 for 1-mappen, og jeg her med Marte, og vi skal... Det var lenge siden, altså. Det var faktisk lenge siden. Oi, jeg kan se taket ned sånn der. Det faktisk 3 eller 4 uker siden, tror jeg. Noe sånt. Nei, det mer enn det vel. Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror den ble lastet opp i slutten av april, den siste episoden. Oi. Tror jeg. Men det jo stund siden, da. Ja, så da, jeg gleder meg. Nå skal vi være kjempeflinke. Ok, jeg leser den. Med SJ. Ok, jeg skal lese den. Ja. Er nummer for, for vanskelig for deg å lese? Vel, da skal jeg lage bilder fra nå av. Ok, det høres jo fantastisk ut. Ok, er du klart å gå videre? Martemor, la oss gå inn her. Og ja, vi skal inn her. Jeg ventet at vi skulle dette ned det. Jeg får gå inn her da, siden det var sånn der pumpkin og greier. Ja. Oi, er det en labyrint til, eller? Hva er dette for noe? Ok, her er et eller annet. Oh, ja, jeg skjønner det. Ja, jeg må okay, da ikke falle opp det her, sikkert. Slå på alle bortsett fra den i midten, på den første. På den her? Ja, ja. Okay. Alle bortsett fra den i midten. Kan ikke du synge en fin sang for oss mens du gjør dette her? Fantastisk. Ok, midterste. Ok, da tar du bare det... Er du under meg? Ok, jeg ser det. Høyre, vet du? Ja. Det er den veien som er mot der vi kom inn fra. Ja, jeg vet hva høyre er. Alle på den høyre siden. Okay. Og alle på den nederste. Ok, og så er det her. Det er ikke riktig. Jo. Er du sikker? Ja. Okay. Så her, og da tegner du et pluss. Liksom. De tre i midten, og så... Ja. Vi klarte det. Det var lett da. Det var en bra start, synes jeg. Det var en bra start. Deilig. Skal vi feire med... Sangen. Sangen. Får det ikke til, altså. Jo, det er en sånn sang som heter Weird Russian Singer, eller noe sånt. Det var bare helt fantastisk morsomt. Ok, jeg skal lese. Bare tre mer leveler. Ok, du kan lese. Bare tre mer leveler, så... Så jeg burde lage denne veldig, veldig, veldig vanskelig. Jeg skal bare legge til masse veldig, lag veldig som gjør testen vanskeligere. Lag, og det hater jeg. Hater Luke. Hvorfor har jeg en map på meg? Åja, det er fra Ista. Eller fra siste gang. What? Jeg går ned. Marte, se. Nei, det er der du kommer hvis du detter det. Se da, du må liksom klare å komme deg videre her. Du. Ok, jeg kommer til en knapp. Jeg står på den knappen her. Du må sikkert på en annen knapp, tenker jeg. Nei. Hvis du går videre. I believe in you. You can do it. Det er bare ingenting. Ingenting? Ok, da må du helt bortes der. Der er den knappen, sier jeg. Å, du klarte det! Gjorde vi det? What? Det må være et eller annet vi misser her. Det er en sånn sandgreie der borte. Vent, jeg tror den fungerte. Ja. Å, ja, den gjorde det. Nei, så kult. Vi klarte det. Det var jo lett. Hva skjer med at vi er så flinke? Ja. Jeg vet ikke. Skal jeg se på deg? Judge deg i silence nå. Jeg klarte det på første forsøk. Det er flinkt. Det er flinkt av deg. Ja. Veldig flinkt. Er det noe som heter flinkt? Det er vel ikke det? Nei. Hva er det der rare ordet hvor det blir sånn... Åja, falskt. Falskt. Hvis du tenker veldig på det, så blir det veldig rart å høre på. Falskt. Hæ? 29 allerede? Jeg ser ikke, du står i veien. Ok, hæ? 29 allerede? Jeg har ikke laget tester etter 28. Kan du vente mens jeg lager resten? Visste du at det er kakerom her? Du må vente i 60 sekunder. Nei, jeg bare går, ja. Let's go! Let's go! Vel, dette er ikke bra. Flott deg. Men hei, det er en test. Men hei, det er en test. Dette her ser jo ut som et eller annet. Åh! Ok. Oi, nei. Gid, så vanskelig. Hvordan skal vi klare dette her? Oi, det her blir vanskelig. Papir! Papir? Jeg forstår. Ikke en av det. Jeg forstår skjønner ikke. Skjønner ingenting. Ja! Hvorfor er de så lette nå? Ja, det skjønner jeg ikke. Er det stille før stormen, eller? Jeg vet ikke, ok. Hva skal jeg lese oss der? Ja, nei, sov! Vi sover først, og så leser jeg oss der. Tommy. Tommy tutt! Martin Mår, ja? Tommy? Pappa, ok.
Har du hittet bakken så hardt? Har du... Nei! Jeg skal hjelpe deg! Fordi... Hva? Hva er det? Har du dette på bakken? Ok da! Så hardt? Nei! Da skal jeg hjelpe deg! Fordi dette er den siste... Dermed den hardeste testen, vanskeligste testen. Så jeg... applyer min usynlighetsportion. Jeg kan ikke sjekke om du jukser, men det ville være vanskeligere hvis du trykte på F1. Ok. Skal ikke trykke på F1. Ikke trykke på F1. Ok, men... Hva skjer her? Vi får gå ned. Ok, la oss gå ned og se hva som venter oss her. Okay. Nei, jeg hater å gå sakte i vannet. Det er det verste jeg vet. Det er så sinnssykt plagsomt. Det frustrerer meg. Jeg kan ikke løpe, eller? Så frustrerende. Hva skal vi gjøre her, da? What? Åh, jeg er et eller annet usynlig her. Jeg liker ikke det. What? Vent! Åh, nei! Eller, vent. Fant du noe? Jeg tenkte kanskje det var usynlige plater der oppe, at vi måtte hoppe. Hvordan kan vi få til det? Se om det er noe. Ja, det var det! Åh, jeg skjønner! Marte er smart! Ok. Hva skal vi liksom... Hopp! Nei, da må vi bare ta en sjanse, da. Ja. Jeg lurer på hva den er plassert der, da, som gjør det usynlig. Spørsmål. What? Jeg forstår veldig lite akkurat nå. Jeg skal lide på fate. Det gjør du pykke. Jeg skjønner, det der var vanskelig da, Marte. Og vi skal ha et brødsmuler eller noe vi kunne lagt på dem. Og ja, akkurat sånn som på den der jump questen i Maple Story, vet du. På den Magatio questen. Eller der trenger du ikke det lenger da. Men da kan du putte penger der det var riktig å gå, liksom. Åh. Ok. Det er akkurat den andre, akkurat den hvite der. Ja, den andre landet jeg på, men ikke den tredje. Wow. Dytter vi hverandre? Jeg tror vi gjør det, faktisk. Åh! Nei, det er et eller annet her. Men, jeg tror vi bommet litt. Ja. Ok, greit. Jeg fanget det. What? Nei, det var ikke det. Åh, ja. Prøv på nytt. Det er en trapp her. Er det? Ok, vent da. What? Jeg føler at vi... Jeg klarte det! What? Juksa du? Nei! Gå bare på den andre trappa, så bare tar du løpefart. Jeg var ikke høyt nå. Åh, ok, der. Du skal ikke dit! En lenger ned! Ok, ja! Ja, men så er vi her da. Men da får vi kanskje starte på nytt her da. Det er greit. Ja, vi detter ned igjen her. Nå er den sangen på hjernen og greier, er det mulig? Heldigvis noe annet, ok, her kan jeg stå. Her kan jeg stå nesten! Der, følger jeg. Jeg landet nesten og så datte jeg ned. Ok. Åh! B. Festning. Jeg klarte det. What?! Marte, hva skjer da? Der er den siste, så... Det er på alle de hvite igjen. Åh! Vet du, hvite, hva mener du? De hvite blokkene, de er line opp med dem. Åh! Det har ikke jeg tenkt over. Jeg bare hoppet blinde, jeg. Jeg har ikke tenkt over noe sånt, jeg. Wow! Flink, Tommy. Ja, men jeg tenkte at... Men jeg krasjer jo hver eneste gang. Sykt irriterende, da. Hvorfor har jeg knapper der oppe? Åh, du kan sikkert skru på synligheten. Men det er jo også... Ikke at det hjelper uansett, for nå vet jeg hvor noe er, det er bare at jeg bommer. Det er lettere å se, da. Ja. Men jeg klarer det ikke. Hva skjer, da? Oi, Tommy! Ja, men... Den vil ikke. Skjønner du ikke det? What? Det har vært mye lettere om jeg så dem, men jeg kan ikke jukse. Ok, der, endelig. Åja, var det siste? Det var ikke noe mer. Du misset et annet kakerom, vi gjorde det, men det er samme. Hvis ikke det var knappen, da. Hæ? Hvis ikke kakerom var knappen. Vil du gå og se? Hva synes du? Hva synes du?
Gå. Ok, vent, la meg hoppe tilbake. Marte, din balle. Ok, vent da. Oi, nå klarte jeg det meg. Ok, men jeg, det må være det. Enten så er det det, eller så gjør det noe annet. Ja, det var kakerommet! Hvor er det? Er det noe borte hos deg? Jeg skal se. Nei. Skal gå ned her, skal vi se. Det er jo svart der borte da, under i fossen der liksom. Ja, det er der sikkert. Jeg skal gå og se. Ba-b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 a
kakerom. Ja, melk. Nei, kake, men jeg hater melk. Jeg liker ikke melk. Det er noe kvalmeste jeg vet om. Det sto noe melk der, skjønner du. Melk er ikke. Jeg liker ikke melk. Jeg blir kvalm av melk. Jeg tror ikke jeg tåler det, ser du. Og så var det her igjen, da. Bare... Yay, here we go! Here we go, here we go. On a mission, on a cover, and we're in show. Here we go. Oi, det gikk faktisk veldig bra. Here we go. Overrasket over meg selv. Jeg er stolt, ass. Klarte du det, ass? La oss sove. Men, var det den siste, eller er det noe mer her? Den er flere, for den er jo på 31. Ja. Så jeg tenkte, det føltes så komfortabelt når vi var sammen, så jeg lagde litt flere leveler, jeg. 150, for å være eksakt. What? Beklager, lille mennesker. Livet er hardt. Det, nei, det... What? Det kan ikke være det. Det må være en tull. Og så skal han få laget så mange. Jeg vet ikke. Wow. Okay, jeg går det. Men liksom... Og så skal han få laget så mange. Det må ha tatt evigheter. Kanskje han har oppdatert da. Jeg vet ikke. Jeg aner ikke. Nei, men... På forumet så sto det jo ikke at det var... Han trodde det var mellom 30 og 50. Så kan det ikke være 150. Det må være noe skrivefeil eller noe. Nei. Si fra hvis jeg skal prøve. Ja, jeg skal prøve en gang til, og hvis jeg ikke klarer det, så får du... Yep. You can do it. Det ser ut som det går greit nå, da. Never say never. Og da kom det høyt opp. Du kødder. Hva? Skal du ikke til den blokken der? Jeg må ned igjen. Hæ? Jeg kommer meg ikke opp der. Nei, men til den blokken der. Ja. Åh! Vent, nå er det tilbake til starten, er det ikke det? Jo. Nei, men det går bra. Nei! Skal jeg prøve det? Ok, det kommer til å gå så bra, Marte. Første forsøk greier. Ja, lykke til. Så du det, eller? Så du det med estetiske hoppet? Ok. Det var fantastisk. Vet du hva? Jeg er faktisk best på dette her. Du bare vet ikke enda. Ba-ba-ba-ba-ba-ba. Ok, jeg kommer meg helt hit da. Åh, B. B? B. B. H, oh. L. Ok, vi kommer opp hit. Det er bare oss som skjønner. Nei, vent da, jeg tror jeg må stå her og hoppe dit. Åh, jeg måtte dette. Jeg blir så glatt på fingrene. Så det blir så vanskelig. Hvorfor det at jeg har tatt på K, L? Nei. Nei. Det er ikke det. Så trist. Okay, Blir ikke så veldig glad. Åh, det var nesten da! Det var sykt nesten, liksom. Hva skjer med noe? Det blir sånn der rar i hodet og sånne greier. Og så er det vondt i lillefingeren. Så... Ja, men... Jeg vet ikke... Det er så sjukt. Ja, nei da. Men jeg har vondt i lillefingeren. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har det. Det er den som jeg holder musa i, og det gjør vondt. Det er sånn belastningsskade, sier jeg datt ned. Belastningsskade på grunn av mus? Ja, ja, men... Det er sikkert fordi jeg holder den på den måten. Det er ikke sånn man skal holde en mus, da nå. Ok. Men jeg klarer... Nei, ja, men jeg vet jeg klarer det, liksom. Det er bare at nå stresser jeg. Man holder en hånd, og så klatter man igjen. Og så... La man... Krabbe inn i genseren din. Åja, det husker jeg min gjorde på deg. Ja. Åh, oh, jeg lander her! Du sa til Tommy klatre inn i genser. Ja, men den gjorde det! Ja! Jeg klarte det! Kommer du det opp nå? Eller? Ja, den står her. Ok. Ok, kult! Da må du klare det også, da. Ja. Lykke til! Thank you! Åh, kakerom! Åh, sto det?
Nei, vent, jeg kan bare gå rett opp. Åja, du kan det, ja. Du fikk den letteste delen. Jeg prøvde først, da. Og det var derfor du trodde det var kakerom, ja. Ja. Jeg skjønner. Jeg skjønner. Men vi klarte det. Da sover vi. Jo, det er gøy det. Du altså. Men det er veldig gøy altså. Ok, kan du... Nå fart the speed av of light. Lyd, light, lys. Lys. Ikke hvis det er vann i veien. Nei, jeg vet ikke. Ok, men dette blir det siste vi gjør nå i dag. Ok. Ok. Hæ? Hva er meningen her? Er det en timer og dritt? Seriøst? Det er sikkert noen sånne greier her som skal skje som gjør at vi ikke kommer videre eller noe. Så blir jeg sykt irritert, liksom. What? Oh, jeg vent, gjør du det? Gjør du noe? Jeg trykte på knapp. Ja. Jeg vet ikke. Men fortsett å gjøre det. Nei, jeg gikk her også. Du lyser opp i rommene her. Jeg tror jeg ser enden. Åh, kult. Jeg kommer her også. Ok, NEI! Marte! Åja, jeg klarte det! Jeg skjønner ikke hva som skjedde, men den går opp og ned. Trykker du på knapper, eller hva skjer? Nei, jeg er rett bak deg. Ok. For denne går opp og ned. Ja, jeg har ikke gjort noe, jeg. Nei, nå stopper han! Nå går den ikke ned igjen! Marte... I'm sorry to tell you, but you have to go all the way back. Ja, men hvordan skal jeg få til det da? Jo, du må gå på starten, så trykker du på knappen, så løper du så fort du kan. Nå skal jeg speede opp dette, det blir kjempegøy. Jeg tror det skjedde noe rart i stedet, for i stedet så spasma dem ut, skjønner du, dørene. Jeg tror jeg har trykt det så mange ganger på dem. Åh! Marte, fort deg! Lys er bak deg! Åh, du klarte det. Ja. Du hadde god tid også, faktisk. Der, ikke nok. Vi klarte det. Det var skummelt, ass. Det var det, ass. Jeg er på 33. Kakerom? Kakerom? What? Vent da. Er det frest da? Ja. Ja. Nei, men greit. Ok, folkens. Tusen takk for at du så på denne videoen av 2 for 1, der vi løser gåter og er kjempeflink på det. Hvis du likte videoen, gi meg en liker, kommenter nedenfor. Del med svenner og abonner på kanalen min, så ser vi dere i neste video. Ha det bra!